Hei og velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jahren og jeg programleder her i dag. Med meg i studio her Oddvar Linkas. Velkommen Oddvar. Takk, takk. I dag så skal vi fortsette med å snakke om tro, men i dag så skal vi snakke om tro og nåde. Ja. Vi fikk jo svar på mange ting når det gjaldt tro i program vi har hatt før. Ja. Men i dag skal vi spørre litt om hvordan Guds nåde virker i dette temaet. Og jeg tror du må innlede litt om dette med nåde, Oddvar. Ja, skal gjøre det. Da leser vi Apostlenes gjerninger 4:33. Med stor kraft bar apostlene fram vitnesbyrdet om Herren Jesu oppstandelse, og stor nåde var over dem alle. Mm. Det er veldig viktig at når vi forkynner sannheten, at vi også forkynner nåden. Mm. For sannheten kan være knallhard. Ja. Kan det. Ja. Men hvis ikke den blir forkynt med nådens budskap, så kan de ødelegge mennesker i stedet for at de kan få hjelp. Ja. Så troen, det vekker jo noe i deg til å handle. Mm. Og det kan virke brutalt kanskje noen ganger, men nåden må ligge i budskapet om tro. Ja. Det står i Apostlenes gjerninger, derfra seilte vi til Antiokia, der de var blitt overgitt til Guds nåde, for å gjøre den gjerning som de nå hadde fullført. Mm. Altså hele tiden så forkynte de et nådens budskap. Det var jo da basert på hva Jesus hadde gjort for dem på korset. Hele tiden var Golgata inne i sentrum av forkynnelsen. Det er veldig lett for å komme bort fra forkynnelsen i vår tid, men det er jo det sentrale evangeliet om Golgata og forsoningsverket og Jesu nåde. Så da kan du selvfølgelig spørre, hvorfor var Guds nåde så nødvendig når vi ser på den første menighetens tid? Mm. Hvorfor ba menigheten i Antiokia om at Guds nåde skulle være over Paulus og Barnabas, og senere Paulus og Silas, når de ble sendt ut på misjonsreise? Mm. Det var en årsak. Ja. Ja. Og denne årsaken kommer vi litt til å se litt på her. Ja, ja. Ja. Men før vi går videre med det, så er jeg nødt til å spørre, hva betyr egentlig nåde? Den mest vanlige oppfatningen av det ordet, det er at Guds ubegrensede godhet. Mm. Det tror jeg er den enkleste måten å forklare det på. Ja. Med andre ord, så selv om vi var syndere og fortjente dom, Så Gud på oss med kjærlighet og tilga oss. Det står faktisk at Jesus døde for oss mens vi enda var syndere. Mm. Så nåden strekker seg veldig, veldig langt. Og det er bare halve betydningen også, faktisk, for det betyr også Gud istandsettende kraft. Mm. Så han gir oss ikke bare nåde for det som vi har gjort og alt det gamle, men i stand setter oss til å leve et nytt liv. Ja. I 2. Thessalonikerbrev så står det, men han selv, fredens Gud, eller fredens Herre, Jesus Kristus, vår Gud, vår far, han som elsket oss og ga oss en evig trøst og et godt håp i nåde, ser du? Mm. Må han trøste deres hjerter og styrke dere i all god gjerning og tale. Mm. Så samtidig så er et godt håp i nåde. De har fått nåde for det som var gjort, og så får de styrke i all god gjerning videre. Ja. Ja. Hans nåde gjør oss verdige, ikke bare til å være i Guds familie, men også til å leve kristenlivet vårt og virke for ham. Ja. Og hva består egentlig denne nåden av? Den består jo først og fremst av den godheten da. Mm. Av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Mm. I forrige sending så nevnte vi at troen var en Guds gave. Men i dette verset så står det også at nåden er en Guds gave. Mm. Det er ikke noe vi kan opparbeide oss eller greie å få til selv. Nei. Det er ikke det. Vi trengte nåde fordi alle har syndet og fattes Guds ære. Mm. Så trengte vi denne
nåden. Og det står jo faktisk at det ikke er av gjerninger for at ingen skal rose seg. Mm. Så vi har ikke grunn til å rose oss av noen ting. Hvis den skal rose seg, står det, den får rose seg i Herren. Ja, ja. Så det får vi gjøre også. Ja. Ja. Finns det enda en forklaring på hva nåde består av? Ja, for det andre så består jo hans nåde av den istandsettende kraften som jeg nevnte her da. Mm. I ham er vi ut fra alt fra verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige, ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesu Kristus, etter sin viljes frie råd, til pris for sin nådes herlighet, som han ga oss i den elskede. Hele det kapitlet viser oss at vi har mottatt nåden, og ved hans istandsettende kraft, altså at Gud er mektig til å sette oss i stand. Mm. Det vi ikke greier selv. I frelsen så gir Gud oss ikke bare en tilgivelse eller fornyelse, selv om vi ikke var verdige til det, men Gud gir oss en kraft, for at det er bare ved hans kraft vi kan bli forvandlet. Ikke bare fungere, men forvandlet. Hele livet skal forvandles etter at vi har kommet til troen. Derfor om noen er i Kristus, står det, da er han en ny skapning. Mm. Det gamle det er forganget, og alt er blitt nytt. Ja. Så livet blir annerledes. Nådens prinsipp det fortsetter gjennom hele vandringen i hvert område i kristenlivet. I Guds nåde som gjør at vi vokser og blir sterke, så kan vi gå videre hele tiden. Guds istandsettende kraft da, gir oss ut noen fortjeneste fra vår side, en mulighet til å fungere. Ja. Voks i nåde og kjennskap til vår Herre Jesus og Herre og frelser Jesus Kristus. Han tilhører æren nå og til evighetens dag, står det her. Ja. Amen. Så det er sånn nåden er. Mm. Blir nåden gitt for eksempel bare til mennesker som er svake da, og ikke som noen av oss kaller store troshelter? Ja, det er klart at vi som er svake, vi trenger kanskje mer. Vi trenger nåde. Mm. Når vi ser på de gamle trosheltene, så skulle vi kanskje tenke at de trenger vel ikke nåde, de er så sterke. Ja. Men de trengte nok nåde. Mm. De gjorde det. Denne nådens kraft, den er åpenbart i både menn og kvinners liv i hele Bibelen. Mm. Når vi leser der, så leser vi faktisk mellom linjene at det er nåden som bærer gjennom alle situasjoner. Ja. Og hver troshelt egentlig begynte vandringen med Gud på tross av sin egen svakhet og utilstrekkelighet. Mm. Den begynte faktisk å gå på nåden. Ja. Den gjorde det. Ja. Det var bare gjennom at de lot Guds istandsettende kraft virke i livet sitt som du begynte å tjene Gud. Mm. Ja. Og det var bare gjennom det at de kunne fullføre den planen som Gud hadde med dem også. Mm. For de fikk jo en plan som de skulle utfylle, og det var Gud som førte det gjennom. Ja. Det er et skriftsted som står nede på kontoret mitt. Det er alt det vi har gjort, har Herren utrettet for oss. Ja. Og det er faktisk sånn det er. Ja. Da kommer det tilbake til at vi har i grunn ikke gjort noen ting. Nei. Herren Nei. Har utrettet det. Ja. Og det var det han gjorde for trosheltene nå, ja. Når vi ja. Leser om det. Ja. Kan ikke du nevne en slik troshelt som behøvde Guds nåde samtidig som han handlet i tro? Da er det litt interessant å nevne Moses. Ja. Moses, vet du, han var jo en profet i sin tid da. Ja. Han var jo det. Og han står jo at han gjeta småfe ute i ørkenen der. Ja. Han hadde rømt fra Egypt fordi han hadde slått ihjel en egypter. Mm. Og nå hadde han gått 40 år i ørkenen og tjent som en gjeter. Mm. Og vi finner aldri gjennom den tiden der at Moses spurte til Gud. Nei. Men jeg hørte en evangelist en gang som sa det at Moses gikk 40 år og ikke spurte til Gud.
Men da spurte Gud etter Moses. Så Gud, han kan ha en oppgave for deg, selv om ikke du har spurt etter den på 40 år. Ja. Og da, hvordan Gud skulle åpenbare seg, det var jo litt spesielt. Han viste seg i en brennende tornebusk. Og der begynte Gud ut ifra tornebusken. Guds engel var i tornebusken, står det, og han begynte å tale til Moses. At Moses skulle fri, gå inn til farao og forlange at Israel skulle bli løst ifra trelldommen i Egypten. Og akkurat i den situasjonen der, så følte Moses seg helt hjelpeløs. For det første så hadde jo, ja, vi kan jo se hva han sier her. Moses sa til Gud, hvem er jeg at jeg skulle gå til farao, at jeg skulle føre Israels barn ut av Egypt? Han sa, Gud sa, sannelig, jeg er, vil være med deg. Dette skal være et tegn for deg på at jeg har sendt deg. Når du har ført folk ut av Egypt, da skal dere holde gudstjeneste på dette fjell. Da sa Moses til Gud, men når jeg kommer til Israels barn og sier dem, deres fedres Gud har sendt meg til dere, og så de spør, hva er hans navn? Hva skal jeg da svare dem? Og så kom alle disse spørsmålene fra Moses, han var ikke så villig til å gå. Nei. Og Moses, han, det står jo det at i denne situasjonen her, så måtte Gud sende med Aaron. For Moses greide ikke å snakke ordentlig, det sies altså at han stammet og hadde vanskelig for å prate. Og derfor så var det enda et spørsmål, hvorfor skal han sende meg? Ja. Og han sier jo i Moses her i det kapitlet, hvem er jeg? Ja. Og så sier han etterpå, hvem er du? Om Gud. Ja. Og så sier han, du vil ikke tro meg. Nei. Jeg er ikke god i tale, sier han. Han sier det rett ut. Ja. Gud sender noen andre, sier han. Ja. Men ved Guds nåde så dro Moses. Ja. Det var nåden som gjorde det. At han kunne dra dit og gjøre det som han gjorde. Jeg tenkte på det at han var tung i tale, står det. Han kunne ikke det her. Hvis du leser i slutten av Mosebøkene, så står det at han holder en avskjedstale. En enorm avskjedstale. Så den mann som var tung i tale, han ble helbredet fra det også. Ja. Så Gud, han kan forvandle et menneske ved sin nåde til å bli det redskapet som bare han ønsker å gjøre det til. Så jeg tror det er veldig farlig også å vike tilbake når Gud kaller deg til en tjeneste og sier at det, hvem er jeg? Jeg er for dårlig og alt det her. Og når Gud taler til ditt hjerte, så stol på Guds nåde. Og regne med at han som gir deg nåde, han gir deg også mulighet til å utføre det han kaller deg til. Det var veldig mye interessant om Moses her. Men jeg tenker vi må ta oss tid til å høre om enda en slik person, dersom du kan gjøre det, Oddvar. Ja, det finnes mange, vet du, hele brevet 11 er full av sånne troshelter. Ja. Men det var en der som vi kan stoppe ved, som heter Gideon. Ja. Den tiden han levde, så var jo midianitterne veldig folk som sto imot Israel og ville ødelegge Israel. Og en dag som Gideon kom fra jobben, så satt en engel under et tre og sa til Gideon at nå skal du være den som skal frelse Israel fra midianitternes hånd. Og da møtte jo Gideon akkurat den samme følelsen som Moses hadde møtt, som vi nevnte her. Utilstrekkelighet, håpløshet, jeg? Og alle disse spørsmålene kom, vet du. Ja. Og da skal vi lese. Men han sa til ham, å Herre, hvordan skal jeg kunne frelse Israel? Min ett er jo den ringeste i Manasse. For det første så var Manasse-stammen ikke en av de 12 stammene, men Manasse kom jo inn sammen med Efraim i stedet for Moses, for Josef. Ja. Så egentlig så var han den ringeste der også, av dem som var i Manasse-stamme.
Og så er jeg den yngste i min fars hus. Han måtte peke på alle svakhetene. Alt det som talte om at han kunne ikke være den personen. Ja. Og nå har han blitt den minste i fars hus også. Ja. Så da sa Herren til ham, jeg vil være med deg. Mm. Og du skal slå midianitterne ned til siste mann. Ja. Og da er at Gideon tenker at dette greier jeg ikke alene. Mm. Dette må jeg ha en spesiell kraft til, og det må jeg be om. Mm. Og da står det, Gideon sa til ham, dersom jeg har funnet nåde, han spør etter nåde, ja. For dine øyne, så gi meg et tegn på at du er med meg. Ja. Er det flott? Ja. Og når han spurte etter Guds nåde, så fikk han svar. Og det gjør alle mennesker som ber om Guds nåde. Mm. De får svar. Da offret Gideon til Herren, og han offret på et alter der, og så står det at, at engelen som hadde åpenbart seg for ham, han rakte staven sin ut som han hadde i hånden, og rørte ved kjøttet og de usyrede kakene med spissen av staven. Da steg det ild opp fra stenen, og fortærte kjøttet og de usyrede kakene, mens Herrens engel for bort for hans øyne. Mm. Han ga han et tegn. Ja. Så da leser vi videre at på tross av Gideons utilstrekkelighet, men ved Guds nåde, så ved hans istandsettende kraft, som vi nevnte her, så frelste Gud Israel gjennom Gideon. Mm. Ja. Og han gjorde det bare med en håndfull menn. Ja. 300. Mm, tenkte. Ja. Det var nåden som gjorde forskjellen. Mm. Det var ikke Gideons veldige kapasitet som menneske. Nei. Men det var Guds nåde. Mm. Så jeg tror alle de sa troseltene, og dem som vil ønske å være troselt i dag også, er så avhengig av Guds nåde. Mm. Og hvis ikke de er det, så vil de heller ikke vinne seier. Nei, nei. Troen og nåden virker sammen. Ja. Ja. Så det er godt vi har med nåden i denne serien da. Ja, det er sant. Det er sant. Ja. Men nå har du jo snakket om troshelter fra det gamle testamentet. Og det finnes mange av dem i det nye testamentet også, men kan du i hvert fall ta med deg en person derfra, fra det nye testamentet? Da tar jeg Paulus. Ja. Ja. Ja da. Så Paulus valgte Silas til å følge seg, står det. Mm. Og så dro han ut etter at brødrene hadde overgitt ham til Herrens nåde. Så de hadde bedt for dem at de nå skulle reise lykkes, og så overgav de dem til Herrens nåde. Ja. De sa ikke, dere er så flinke, så dere greier det. De var ikke der. Nei. De ble overgitt til Guds nåde. Mm. Ja. Paulus virket jo som en sterk mann, men behøvde altså likevel nåde, som du sa her, Guds nåde. Er det noe vi kan hente fra Paulus sitt liv som forteller hvorfor han behøvde denne nåden? Det er det. Det er et lite avsnitt som forteller veldig mye her, der han presenterer seg selv og forteller for Korinthermenigheten hva han har gjennomgått. Ja. Der står det, jeg har ofte vært i fengsel, ofte i dødsfare. Mm. Av jødene har jeg 5 ganger fått 40 slag på et nær. 3 ganger er jeg blitt hudstrøket, 1 gang steina, 3 ganger har jeg lidd skibrudd, 1 døgn har jeg vært i dypet, ofte har jeg vært på reiser i fare på elver, fare blant røvere, fare blant landsmenn, i fare blant hedninger, i fare i by, i fare i ørken, i fare på hav, i fare blant falske brødre, i slit og strev, ofte i nattevåk, i sult, tørst, ofte i faste, i kulde og nakenhet. Mm. Foruten alt annet har jeg det som daglig ligger over meg, omsorgen for alle menighetene. Ja. Tenk på det. Ja. Hva har gått gjennom alt det? Ja. Hvem er svak uten at også jeg blir svak? Mm. Hvem vekkes anstøt uten at det brenner i meg?
Det er jo helt forståelig at han først var overlatt til Guds nåde, når du ser alt han måtte gjennomgå. Ja, ja. Han trengte den for å overleve, faktisk. Ja, ja. Herrens svar til Paulus bekjente, når Paulus bekjente svakhet, Herrens svar der, det lyder jo sånn, min nåde er deg nok. Mm. Min nåde er nok for deg, for min kraft fullendes i skrøpelighet. Mm. Derfor vil jeg helst rose meg, sier Paulus, av min skrøpelighet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Ja. Det var jo noen fenomenale personer. Ja, det var det. Absolutt. Ja. Men denne nåden, Oddvar, den kan jo vi også oppleve. Ja. Det er vel ikke bare dem vi leser om i Bibelen som kan få oppleve Guds nåde? Nei, heldigvis, og det er jo derfor vi sitter her. Ja. Det er jo fint å skrive bøker om folk som har hatt muligheter før, men vi har muligheter i dag. Ja. I vårt samfunn med Gud, når vi vandrer med han hver eneste dag, så møter vi situasjoner i livet og trenger Guds nåde hele veien. Ja. Vi viser til den tilliten ved å være lydig mot Gud. Mm. Og så den henviser oss til at vi skal tro på Guds ord og uansett situasjonen vi er i, Gud svar til oss ved tro da, så kan vi gripe hans nåde. Ja. Så gjør han at vi seirer i alle slaga. Mm. Det er seier. Ja. Det er det gjennom ham og Guds nåde som vi har hørt her. Vi begynner å nærme oss slutten av dette programmet også, Oddvar. Ja. Men tenker du skal få avslutte programmet i dag. Da skal jeg avslutte med to viktige løfter som Gud har gitt oss. Det er herlig med løftene. Ja. Det er at vi kan ha frimodighet til å komme fram for nådens trone. Mm. Selv om du føler at ikke du er verdig, så har du Guds nåde. Mm. Og da kan du gå fram. Ja. Og der står det, la oss derfor med frimodighet tre fram for nådens trone, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rett tid. Mm. Det er det første. Det er at vi kan gå fram for nådens trone. Det andre er at Gud er mektig. Ja. Ja. Gud er mektig til å gi dere all nåde i rikelig mål. Mm. Du trenger ikke bare en liten skvett heller. Nei. Du trenger i rikelig mål, det tror jeg du kjenner. Ja. Det tror jeg du kjenner, du som både ser og lytter her, at livet ditt har vel ikke alltid vært bare bra. Mm. Så du trenger Guds nåde. Ja. Og når Paulus så på seg selv, så sa han var den største synderen alle sammen. Mm. Og det tror jeg blir vår alles bekjennelse egentlig. Ja. Når vi ser hvor stor og herlig Gud er, da faller vi igjennom. Ja. Og her står det, Gud er mektig til å gi dere all nåde i rikelig mål. For at dere alltid og i alle ting kan ha alt det de trenger til, og ha overflod til all god gjerning. Mm. Det må være et herlig møte vi skrifter og avslutter med. Ja. At vi ikke bare skal ha nåde så at vi holder hodet over vannet, men at vi også skal ha noe som vi kan gi til andre mennesker. Ja. Det er derfor vi har disse sendingene. Det er for å nå andre mennesker med evangeliet, så de også kan smake den samme nåde. Mm. Ja. Absolutt. Og med det så sier vi her fra studio takk for oss og på gjensyn.